Det diskuteres nå heftig om Riiber Moen den riktige personen til å lede et eventuelt integreringsdepartement, og ikke minst en del talsmenn for innvandrerbefolkningen skeptiske til Riiber Moen. Blant annet fremsettes det påstander om at hun ønsker assimilering i stedet for integrering. Hvor motstanderne av Riiber Moen har fått det fra, har jeg vanskelig for å skjønne. Jeg har også vanskelig for å skjønne at hun skulle bidra til en polarisering mellom innvandrere og storsamfunnet, og at hun skulle advokere FRP-politikk. Hvor har kritikerne det fra? Osman Rana en av eksponentene for denne mistenksomheten. Det slett ikke rart, for han har selv i høy grad bidratt til økt polarisering, blant annet ved å gi uttrykk for at det norske folk utsatt for betydelige brunfargede strømninger. Når en talsmann for minoritetene fremsetter den slags beskyldninger, det svært mange blant folk flest som reagerer. Jeg kan aldri huske å ha sett at Rana har kommet et eneste fornuftig bidrag til integrering. Han har snarere tatt til orde for særbehandling og parallellkulturutvikling.